Generalaudiensen her på Petersplassen er for det store flertallet av verdens katolikker den eneste muligheten til å oppleve paven i levende livet. Titusener har møtt frem til dagens generalaudiens. Katolsk.no er også til stede. Han er åndelig overhode for nærmere 1,4 milliarder mennesker. Hvert sjette menneske på kloden. Når pave Frans kommer til generalaudiens på Petersplassen, opplever de fremmøtte et av sine store øyeblikk i livet. Som denne gjengen fra sivilforsvaret i Liguria i Nord-Italia. Det er første gang at jeg har mulighet til å se pappa. Ja, det er første gang. Hva tenker du? Pilgrims fra Archdiocese. Jeg tenker det er en grand emosjon for en som er kredente å arrivare così vicino al papa. Una parola del rimprovero a volte. Dagens tekst på Petersplassen handler om måtehold. En av de fire såkalte kardinaldyder som helt siden antikken har gitt mennesker råd om hvordan de skal leve sine liv. Quanta gente che ha voluto provare tutto con voracità si è ritrovata alla fine a perdere il gusto di ogni cosa. Meglio allora cercare la giusta misura. Ad esempio, per apprezzare un buon vino, assaporarlo a piccoli sorsi è meglio che ingurgitarlo tutto di un fiato. Tutti conosciamo questo. Måtehold betyr egentlig å ha kontroll over seg selv, sier pave Frans, og han fastslår at den som er uten måtehold er et upålitelig menneske. La persona temperante sa pesare e dosare bene le parole. Pensa quello che dice. Non permette che un momento di rabbia, per esempio, rovini relazioni e amicizie che poi solo con fatica potranno essere ricostruite. Pave Frans er i sitt 88. år, men holder et høyt arbeidstempo, selv om han den siste tiden har sittet i rullestol. Han avslutter generalaudiensen med følgende hilsen. Palestina, Israele, pensiamo all'Ucraina, alla martoriata Ucraina. En times audiens med verdens mektigste kirkeleder går mot slutten, og pavens ord har stor betydning for verdens folk, mener en 15-åring fra India. Ja, like everyone give him a great respect. So his words means a lot to people. And to you too. Yeah. For katolsk.no, Arnt Stefansen, Vatikanet.